Damer og herrer, håper dere har en hyggelig kveld her på Hugos. I kveld har russen i Finnfjordbotten hatt premiere på sin russerevy. Og i denne anledningen så har de lyst til å sønge en sang for publikummet her på Hugos. Så hvis alle fra russen i Finnfjordbotten kan komme opp på scenen, så... Etter at Senja VGS og Finnfjordbotn VGS ble slått sammen, så ble det dårlig om plassene på internatet i Finnfjordbotn. Og det er en sang om plassmangen på internatet og de fine minnene man har her i gang. Thank you.